Før Dow Jones, før Nikkei, før Euronext, før signalindeksen, før hovedindeksen, før oljeprisen, før bitcoin, før dollar per fat, før Frankfurt DAX, før Oslo Access, før skumringer, før Seamaster, Aqua, Terra. Bestefar min som kommer ut fra soverommet, skur opp radioen klokka 12 en sommerdag. Anders Grytten. Notbasen, det hvite håret, den svarte skipperlua. Anders Grytten som skur opp, opp, opp. Shhh. Det må være helt stille i huset. Shhh. Øret hans til radioen. Shhh. Øret hans mot havet. Her er Bergen. Melding om fiske. Før midnatt, før fabrikktrålerne, før fileteringsanlegget, før Aker Seafoods, før Norwegian Gannet, før frossenfiske, før oppdrettsfiske. Shhh. Brislingfiske, loddefiske, snurpefangster. Hektoliter, 300 skjepper. Uer, sei, torsk, blåkveite. Shhh. Skånevik, Grillefjord, Medfjordhavet. Det var melding om fiske. Over til Oslo.